stjerneskipet Marco Polo, et av den internasjonale romadministrasjonens interstellare forskningsfartøyer, på vei tilbake fra fullført oppdrag på planeten Rossum. Rossum kretser rundt Barnards stjerne, som ligger omtrent 5,9 lysår fra jorden i stjernebildet Ophiuchus. Stjerneskipet akselererer til overlyshastighet. I denne fasen er kontrollen helt overlatt romfartøyets sentrale datamaskin. På grunn av den lange reisetiden ligger besetningen i overvåket dvale. Plutselig oppstår en feil ved overvåkningsmonitorene. Feilen oppdages kort tid etter oppvåkingen, og det viser seg at det er et kamera som er ødelagt. Ved avspilling av videoopptak fra dvaleperioden oppdager besetningen et menneskelignende vesen som materialiserer seg i lagerrommet. Jeg nekter å tro det. En blindpassasjer. Det ser sånn ut, ja. Jakten etter blindpassasjeren er i første omgang resultatløs og blir avbrutt av en kraftig rystelse ombord i Marco Polo. Et fremmedlegeme støter mot kraftfeltet rundt stjerneskipet. Banen er klarert. Vi lovet at den skulle være helt fri for hindringer. Se der. Ja, men så er jeg meteoritt. Hva skal de så gjøre med det fremmede romskipet? Mener du at vi skal sprenge det fremmede skipet? Ja, det mener jeg. Før vi er undersøkt det? Det skipet må vekk. Hvem som har brukt avfallskvern? Jason oppdager at avfallskvern er benyttet mens de lå i dvale. Ved å kontrollere datautskrift av innholdet av det som er gått gjennom kvernen, og sammenholde det med Gaias funn av organiske molekyler i lagerrommet, er det klart at det er en biomat ombord. Biomat? Hva er det for? Jo, det er et kunstig menneske. Sammensatt av programmerte molekyler. Mm. Biomaten har drept et av besetningsmedlemmene, kjørt vedkommende gjennom avfallskvernen og tatt dennes plass. Hva spørs du om henne? Hvem av oss? Leda kjenner ikke til disse funnene. Hun tar seg på egen hånd ut til det fremmede romskipet. Der finner hun den indre slusedøren åpen, og like innenfor ett av de tre besetningsmedlemmene. I hånden holder romfareren en medaljong, som Leda tar med seg tilbake. Og slik sluttet forrige episode. Eget stjerneskip. Etter utstyr og dømme er det bare beregnet for trafikk innenfor et solsystem. Thank you.
tvil. Det er det samme støvet. Da var det ikke selvmord allikevel, da. Ja, det er gammelt. Jeg har mistet en del av sine egenskaper, men det er ikke til å ta feil av. Romdrakten har en gang for lenge siden inneholdt en biomat. Så de hadde også sin blindpassasjer. Ja, det er lunsj der. Akram, ta deg av Nexus. Kom, Gaia. Vi må tilbake dit. Men hvem skal vi sende? Jeg kan godt. Da du dro over, visste vi ennå ikke at en av oss var erstattet av en biomat. Nå vet vi det. At en av oss er en morder. Vi kan ikke ta sjansen på at han eller... Hun, vi kan ikke stole på hverandre lenger, Leda. Vi har satt vakt her i kontrollseksjonen. Alt i to sammen. Ingen får lov til å oppholde seg her alene. Hva med maskinrommet? Hva skulle vi gjøre? Vi er jo bare fem. Dere er selvfølgelig for seg litt mot. Selvfølgelig. Vi konsentrerer oss om kontrollseksjonen. Biomaten må jo være her av en eller annen grunn. Har vi snart til hensikt til å ødelegge skip eller skade oss på annen måte, er det her vi er virkelig sårbare. Vi her på stasjon Nexus er enige i den vurderingen. Nei, til vi vet hvem av oss som er den drepte. Til vi vet hva som bør gjøres. Artig type. Alle resultatene for hver eneste en av oss stemmer i minste detalj med de opplysningene datamaskinen har med. Blodtype, fingeravtrykk. Du har husket å sjekke deg selv, da. Alle prøvene var helt identiske. Hverken røntgen, encefalogrammer eller andre medisinske undersøkelser viser noen forskjell. Men hvordan? Selvfølgelig. Det nytter jo ikke et kvidder å kontrollsjekke med datamaskin. Hva skulle jeg ellers gjort? Biomaten er jo også en slags datamaskin. Selv om den er aldri så organisk. Ja, så? Ja, den... har selvfølgelig tappet vår datamaskin for alle tilgjengelige opplysninger om den drepte. Den vet hver minste detalj. Og derfor så kan den imitere ikke bare utseende, blodtype, fingeravtrykk og så videre. Den vet like meget om den dreptes personlige bakgrunn som datamaskinen gjør. Ja, det er nøye jo ikke lite. Intelligens, kunnskapsnivå, familiebakgrunn, hemninger. Ikke bare en dobbeltgjenger, altså. En tro kopi. Jeg er redd, Akram. Jeg har ikke noe valg. Det er noe ombord, noe som vil skade oss. Ja, hvis jeg bare visste hvem. Hvis det bare hadde vært en hvem, men det er det ikke. Det er noe, en ting forkledd som menneske, akkurat som en av oss. Ja, visst.
Og denne Noe sitter der ute og spiser lunsj. Hvordan kan jeg vite at det ikke er deg? Det kan du ikke vite, Elis. Nei, det eneste jeg vet er at det ikke er meg. Og det eneste jeg vet er at det ikke er meg. Men selv om det hadde vært deg, så ville du likevel ha sagt det. Ja, det ville du også. Vi må ikke la dette skade noe mellom oss, Akron. Det ville jo ikke vært stort bedre enn maskiner selv, da jo. Hvis jeg bare forstod hensikten. Hva er det den vil med oss? Legg først og fremst merke til den karakteristiske røde atmosfæren. Denne landsbyen ga vi betegnelsen K-74. Og vi oppholdt oss i nærheten av den omtrent en uke. Legg merke til husene. Arkitekturen minner om europeisk bondestil fra 1700- eller 1800-tallet. Legg også merke til at de nødvendige maskinene er omhyggelig kamuflert. Kutt til bondegård T322 rett utenfor K74. Legg igjen merke til at vi ikke ser maskiner. Når vi ser bort fra innbyggerne selv. Unnskyld, Gaia. Leda? Mm. Har du tenkt over hva dette med protomolekyler betyr? Jeg holder på å gå igjennom alt tilgjengelig materiale vi har her. Har du funnet ut noe? Jeg tror jeg skjønner hva det dreier seg om. Uhyre komplekse karbonmolekyler. Programmert til å bygge sammen og endres. Det er utrolig. Det er altså noen som er kommet dit at det går an å bygge et menneske. Det viser at vi står overfor en sivilisasjon med større innsikt i biologi enn vi har. Og hvem skulle trodd det? Om innbyggerne på Rossum? Roboter. Innbyggerne er roboter. Utrolig dyktig konstruert. De ligner mennesker. Bare hodet røbler dem. De fleste metalldelene er skjult av klær. Noe som for øvrig burde vært helt unødvendig. Legg merke til hendene. De er overtrukket med et kunststoff av samme tekstur som hud. Et utrolig paradoks. Effektive maskiner holder oppe en primitiv jordbrukskultur. Ja, sånn. Ja. Kan du komme til biblioteket? Gaia har et forslag. Jeg kommer.
Ja. Sett dere. Hva gjelder det? Jeg foreslår at vi lar datamaskinen overvåke kroppsfunksjonene våre kontinuerlig. Er du ikke ferdig med legeundersøkelser ennå? Jeg trodde vi var enige om at de var nytteløse. Jo, kanskje, men det er det eneste jeg kan komme på nå, og dessuten normalt. Vi mener at en enkelt legeundersøkelse kanskje ikke er nok. Så det mener dere? Ja. Vi tenkte at biomaten kanskje klarte å efterligne et menneske i den korte tiden en legeundersøkelse pågår. Men at den vil avsløre seg hvis datamaskinen får følge med 24 timer i døgnet. Hva er dette her for noe? Mitt forslag er at vi opererer inn små radiosendere under huden. Da vil datamaskinen kunne følge med hele tiden og kanskje avsløre noe unormalt ved den av oss som er en biomat. Gaia har rett, Jason. Og det vil dere at jeg skal gå med på. Du har ikke noe valg. Jeg stoler ikke på noen av dere. Jeg stoler bare på meg selv. Jason, da. Hvordan kan vi vite at disse radiosenderne i virkeligheten er det som Gaia påstår her? Det er jo hennes forslag. Dere vil altså at jeg skal stole på henne. Jeg skal også ha en sender. Ja, men du er jo den eneste som kan operere dem inn. Har du tenkt over hva det betyr? Hvordan kan vi i det hele tatt vite at ikke Gaia har tenkt å drepe oss alle sammen? Ja, sånn. Det er et forslag, ikke sant? Og vi forstår oss litt på teknikk, vi andre også. Leda, hva ville du ha gjort hvis du hadde vært biomaten? Du er oppdaget. Alle forsøker å avsløre deg. Hva ville du ha gjort? Du ville selvfølgelig selv ha startet en heksejakt. Bare forsøke å avlede oppmerksomheten, ikke sant? Og hvis mistanken skulle falle på en annen, så ville jo ikke det være av veien, eller hva? Nei, dere får virkelig ha meg unnskyldt, men jeg akter ikke å være med på å produsere syndebukker. Vi kommer ingen vei på den måten. Vi må heller forsøke å forstå hvorfor biomaten har sneket seg ombord. Går du? Tilbake til videoopptakene. Jeg tror nemlig løsningen er å finne der. Vi andre er enige, ikke sant? Hvem vil være først? Akra? Tross for det primitive førsteinntrykket tror jeg at det under overflaten skjuler seg en langt mer kompleks sivilisasjon. Robotene er jo maskiner, er avhengig av en høy teknologi, basert blant annet på avanserte datamaskiner. Dette er et av de stedene hvor det ble nektet adgang. Jeg tror at dette må være nedgangen til en av de underjordiske laboratoriene, eller verkstedene. Konklusjon. Hvorfor legger robotene slik vekt på å skjule maskinene og fremstille seg selv som primitive bønder? For hvem er dette skuespillet satt i scene? Jeg tror løsningen på vårt problem her ombord på Marco Polo er å finne i disse opptakene fra planeten Rossum.
Tror du det nytter? Vi må prøve alt. Jeg er for glad for at vi to har hverandre. Har vi? Du vet godt hva jeg mener. Hvis bare vi to stoler på hverandre, så kan vi... Så kan vi kanskje sammen finne ut hvem biomaten er. Hvorfor tror du at det blir lettere? Ja, du vet jo hva som kommer til å skje. Vi vil begynne å vokte på hverandre som gribber. Etter et par dager så kommer nervene våre til å stå sånn på høykant, og det skal ingenting til for noe. Hva tror du om Jason? Jason? Mm. Nei, jeg vet ikke. Det er det som er det forferdelige. Vi vet ingen verdens ting. Alt ser ut til å være normalt. Det er ikke vanskelig å se hvilke normale aktiviteter Akron og Elis er opptatt med. Det er ikke akkurat så vanskelig å etterligne. Noen armhevninger. Litt rask pust, høy puls. Kan biomaten etterappe alt annet, så klarer den saktens det der også. Roboter. Overalt møtte vi utelukkende roboter. Planeten Rossum representerer et fullt normalt økologisk system. Et system i usedvanlig god balanse. Dyr, planter, fisker, fugler. Normalt dyre- og planteliv på alle plan. Bare på ett plan er det snakk om kunstig liv. Når det gjelder mennesker. Mennesker i gåseøyne. For her er det utelukkende snakk om roboter. Roboter skaper ikke seg selv. I hvert fall ikke i utgangspunktet. Og hvem, hvilke vesener var det som skapte dem? Vi har kontakt med stasjonen Nexus. Vær vennlig, kom til kontrollseksjonen straks. Vi har kontakt med stasjonen Nexus. Vær vennlig, kom til kontrollseksjonen straks. Han sier at han leter etter løsningen i disse videoopptakene. Men hvem vet om han ikke gjør akkurat det motsatte? Om ikke du hektet alt for mye oppi, altså? Kanskje han bare sjekker at vi ikke har fått med oss noe vi ikke skulle. Bare fordi han nektet å la seg operere? Men hvem vet om han ikke nå sitter der ute og utsletter alle opplysninger og fjerner alle spor som kunne... Hva med Gaia og Leda? Det er ikke noe hyggelig å si om dem. Vi
er også tilbøyelige til å være enige i de foreløpige slutningene dere er kommet frem til. Men vi trekker muligens noe avvikende konklusjoner. La meg ta resonemanget fra begynnelsen. Trusselen? Ja, vi er enige om at foreligger en trussel. Er neppe rettet bare stjerneskipet Marco Polo. Kontoristen tenker. Trusselen er også rettet mot oss. Mot stasjon Nexus. Høyst sannsynlig er biomanten en agent for planeten Rossum, som slik vil utslette alle opplysninger. Ikke bare ombord på Marco Polo, men også alt som er registrert her på stasjon Nexus. Planeten ønsker tydeligvis av ukjent grunn ikke å bli oppdaget. Men den er oppdaget. Men bare av oss. Stasjon Nexus har ingen forbindelse med moderkontroll jord. Inntil vi når tilbake til sektorkontroll Ambit er vi fullstendig isolert. Sprenges både dere og vi, forsvinner alle. Jeg gjentar alle opplysninger om planeten. Men det var ikke tegn til fiendtlig aktivitet da vi var på Rossum. Ja, det var kanskje noe tilbakeholdende, men ikke direkte uvennlige. Ikke desto mindre er vår beslutning endelig. Og vi har tatt skritt for å beskytte stasjon Nexus. Vi kan ikke tillate at noen fra Marco Polo entrer stasjonen før biomaten er funnet og beskadet. Men vi ligger på låst kurs. Vi vil være fremme hos dere om cirka 20 timer. Bare dersom biomaten blir funnet. I motsatt fall har vi ingen annen mulighet enn å sprenge skipet. Det finner vi oss ikke i. Vi nekter å sprenge Marco Polo frivillig. Det slipper dere. Vi har allerede avfyrt en torpedo på kollisjonskurs med dere. Hva faen er det dere tenker på? Det er det samme som dødsdom. Dere har en frist på 18 timer. Torpedoen kan når som helst uskadeliggjøres før denne tiden. Er omme. Men det gjør vi altså bare dersom biomat blir funnet. Dere kan ikke gjøre dette mot oss. Jeg beklager. Men hensynet til stasjon Nexus går først. Hva det fremmede skipet angår, gir vi nå ordre om destruksjon. Skal vi sprenge det fremmede skipet? Slik har vi vurdert det. Før vi vet hva som er ombord? Jeg beklager, men hensynet til stasjon Nexus må gå først. Jeg finner meg ikke i det. Ombord på det fremmede romskipet har de hatt nøyaktig det samme problemet som vi har nå. Gaia har jo bevist at en av dem også var erstattet av en biomat. Ja, selv om de kanskje ikke klarte å løse problemet, kan løsningen fortsatt finnes der ombord. Det kan være selvmord å dra dit, Jason. Det er selvmord ikke å dra dit. Hvem har sagt at noen av oss trenger å dra dit? Vi har jo ikke engang sett nærmere på det vi har. Ja, det er ikke stort å se nærmere på. Støvete finger og en gammel pyntesak. Stans! Vi vet ikke hva som drepte dem. Den boksen kan være smekkfull av virus. Det betyr lite nå. Elis. Det er for sent å være forsiktig. Ser du ikke hvor dette er? Det må være en slags souvenir, en sånn, et sånt bevis på at man har vært det. Ja, nettopp. Vi har vært der vi også. Ser du ikke bildene her fra Rossum? Men det var ikke slike byer på Rossum.